De trenger mer kunnskap, de trenger mer kompetanse for å oppfylle denne store oppgaven. Det er helt åpenbart i funnene deres. Og den store gruppen, hva har de trengt av tjenester? Vi har sett på hva de faktisk har brukt. Vi har gått inn på pasientregisterne, altså norsk pasientregister, som registrerer hvor mye helsetjenest hver og en av oss bruker. Hvis dere går til fastlegen eller går til en spesialist, så kommer det på denne statistikken. Hva så vi da? Jo, da ser vi at de 255 som vi fikk med til å gi oss tillatelse og se på disse dataene, så kunne vi følge dem bakover i tid. Vi kunne nærmest se hvilke tjenester hadde de brukt før terroren, og hvilke tjenester hadde de behov for etter terroren. Og da ser dere jo ganske tydelig at det spretter i været rett etter terroren hva de trengte av psykiatriske helsetjenester, hva de trengte av fastlegetjenester, og hva de trengte av somatiske helsetjenester. Og i denne statistikken så er det klart at de skadde blir ganske usynlige, fordi de er så få. Men de trengte jo massivt med somatiske helsetjenester og psykiatriske helsetjenester. Så det som også denne statistikken viser, er at 3 år etterpå så har ikke nivået av behov for helsetjenester gått tilbake til det det var før terroren. De har fortsatt et stort behov for å bli fulgt opp over tid. Og da kan man lure på, har vi gitt dem god nok hjelp? Har de fått mange nok konsultasjoner? Har de blitt hjulpet ofte nok og med adekvate tilbud? Det er vanskelig å si ut fra det her, men vi vet i hvert fall at behovet er der, og da må også kompetansen være der til å møte dem. Det samme har vi sett for foreldrene. Det er kanskje veldig vanskelig å se på denne, men dette var en doktorgrad som disputerte forrige måned. Og vi så at mødrene her, som jeg har ringet inn der oppe, de hadde brukte veldig mye fastlegen som er rød her. De brukte veldig mye fastlegekonsultasjoner etter terroren. Og det å være foreldre til disse, det har også vært en stor belastning. Det å sitte foran TV-en og ikke vite om din ungdom er blant de som er drept, eller om de kommer tilbake i morgen, det har vært en helt utrolig belastning for disse foreldrene. Og de har hatt behov for helsetjeneste, men de har brukt mye primærhelsetjenesten. En del av mødrene har også brukt psykiatri. Det har ikke fedrene gjort i så stor grad, men de har også brukt fastlegetjenester. Så primærhelsetjenesten trenger også kunnskap om dette. Og som dere ser, så er det nok en del av disse skadde som har havnet i primærhelsetjenesten, og så har de ikke blitt henvist tilbake til spesialisert smerteklinikk eller rehabilitering, som de kanskje trengte. Så kunnskap der ute blant de som er døråpnerne, det er veldig viktig. De sitter på nøkkelen. Så det som vi så var at 2/3 av overlevende, de fikk hjelp innenfor psykiatrisk spesialisthelsetjeneste, og foreldre brukte i større grad primærhelsetjeneste. Men bruk av psykiatrisk helsehjelp var vanligere blant jenter, og skadde overlevende med posttraumatiske stressreaksjoner, angst, depresjon, søvnproblemer, smerte og andre somatiske plager. Og da spørs det jo om de psykiatriske tjenestene har blikk for denne sammensatte problematikken. Er det slik at psykiatrien er god nok til både å behandle posttraumatiske stressreaksjoner og smerter og disse andre følgetilstandene på funksjon? Eller trenger vi der et mye mer sammensatt tilbud? Og da ligger jo svaret der. De trenger å bli møtt på behovene sine, ikke bare ett og ett. Men dette er en veldig sammensatt problematikk. Og det har vi ikke vært så oppmerksom på. Og derfor er jeg veldig takknemlig for at dere har løftet det så tydelig frem. Dette er virkelig kunnskap som vi må ta videre. Det er jo ikke så rart at disse ungdommene fikk disse reaksjonene over tid, når vi vet hva de var utsatt for. Et så dramatisk, så brutal hendelse som dette var. Jeg skal bare vise dere hva de sa til oss at de hadde vært utsatt for, hele gruppen. Og det å ha opplevd en av disse truslene mot eget liv kan være nok til å få en posttraumatisk stresslidelse. Så det er ikke rart at de som gruppe var veldig, veldig rammet. Og hvor rammet var de egentlig? Jo, altså, når vi så på den posttraumatiske stressreaksjonen deres 4-5 måneder etterpå, så er det disse røde søylene.
Det viser at de hadde veldig mye posttraumatiske stressreaksjoner. Det ser veldig mange har over 2 i snitt. Det bort på disse her. Så de som har over 2 i snitt, de har det veldig vanskelig, og det går utover deres funksjon i det daglige. De grønne søylene, det ungdommer som vi har undersøkt, som ikke var på Utøya den dagen, men som ellers helt sammenlignbare med disse. Det vil si, for å si det enkelt, hadde de ikke vært på Utøya den dagen, så hadde de vært de grønne søylene. Og hvis vi skal hjelpe dem tilbake til hverdagen, så må vi altså få pressa disse røde søylene til å bli komme helt ned mot 0, eller i hvert fall under 1. Det er en svær jobb. Og når de da i tillegg skal ha mye smerter, funksjonsnedsettelse som gjør det vanskelig å følge med i dagliglivet, da er det en enda større jobb. Så vi må planlegge og håndtere både psykisk og kroppslig helseplager hos overlevende i tidlig fase etter katastrofer. Skadde har sammensatt behov. Økt risiko for kroniske helseplager. Og barn, unge og familie trenger tilpasset hjelp og støtte fra helsetjeneste, skole og samfunn over tid. Vi har vært så heldige nå å få penger på statsbudsjettet til å gjøre en ny datainnsamling for hele denne gruppen, og jeg er veldig glad for at dere på OS og Sunnaas har sagt at dere vil være med. Så vi håper jo at vi kan få gode data fremover også. Og da tenker jeg det kan vise seg at det er helt andre faktorer som har betydning når vi kommer til 8-9 år, enn det som det hadde i de første 3 årene som vi samlet inn data på. Og mye det dere har vist i dag tyder jo på det. Så det må vi være åpen for. Hvorfor er det viktig å gjøre denne forskningen? Altså, vi kan jo underveis gjøre en forskjell her og nå. Som dere ser, vi hadde et sikkerhetsnett rundt Utøya-studien med at vi henviste de som trengte hjelp. Dere har hatt et enda tettere oppfølging av de og henvist de til der de trengte hjelp, så det er et veldig viktig sikkerhetsnett. Men det er også veldig viktig å hjelpe andre etter aktuelle terrorangrep. Vi har hjulpet mange allerede, ikke minst i Frankrike har vi gjort veldig mye jobb for å hjelpe de etter de terrorhandlingene de har hatt. Manchester, London, New Zealand nå sist, helsedirektoratet hjalp de, og vi prøver å bistå på. De har de samme problemene som oss. Absolutt de samme spørsmålene og de samme bekymringene. Så kunnskapen er overførbar, og den trengs. Vi vil jo også gjøre en forskjell for fremtiden, hvordan vi skal møte disse handlingene fremover. Men ikke minst så trenger vi å styrke kunnskapen om traumer. For det er ikke nok at det er bare vi som forskere som kan dette. Det er ute i tjenestene de blir møtt, og det er de som må ha denne kunnskapen. Så jeg håper mange av dere er fra tjenestene, og at vi kan løfte sammen denne kunnskapen ut der, for det er der den trengs. Takk for meg. Takk til Grete Dyb. Da skal vi møte Anne-Kristine Skanke og Johan Reder igjen, som skal tydeliggjøre hvilke råd og anbefalinger vi kan gi basert på dette. Vær så god. Ja, takk til alle foredragsholderne for veldig gode og poengterte presentasjoner. Hvis vi så skal summere opp litt, så har vi allerede vært litt inne på dette med råd og anbefalinger. Vi kommer jo ganske godt fra det i helsevesenet når det gjaldt egentlig evaluering og slikt av det initiale. Men det er oppgjort ting å ta med seg likevel. Men jeg har lyst til å starte med å si at mye var jo bra og bør ikke klusses med. Altså, vi må få fortsette å holde disse store katastrofeøvelsene i primærhelsetjenesten, hvor vi øver på markører og øver på samarbeid og øver på logistikk. Og jeg kan ikke dy meg, vi må også tenke oss nøye om hvis vi skal klusse med dette store traumesenteret vi har i Oslo, som altså kan stille opp for 24 hardt skadde pasienter midt i fellesferien på 100% nivå, med alle spesialiteter, alle funksjoner, hele den tverrfagligheten som trengs på samme sted. Nok om det. Vi får jo også frem dette med
nytten av den brede kompetansen, faglighet fra mange felt som samles, og nytten av en profesjonell og omfattende primærrehabilitering, sånn som man kunne gi da på Sunnaas, som jo også et tverrfaglig stort rehabiliteringssenter med stor tyngde, masse kompetanse og mye mengde erfaring. Så tverrfagligheten i tidlig fase var godt ivaretatt, det man kunne si. Det som mange har vært inne på er at det likevel trengs økt kunnskap og fokus, knyttet særlig kanskje til dette med ikke bare syke. Alle vet at det er psykisk tøft å være utsatt for disse tingene, og det har det vært veldig mye skrevet om, men også oppmerksomhet og fokus knyttet til at smerte i seg selv er et stort problem, og dette at man har fysiske begrensninger er et stort problem, og at det er noe som vedvarer hos mange over tid, og at vi må jobbe mer med også å adressere det. Og det har vært mange etterlyst bedre oppfølging fra spesialisthelsetjenesten etter at de kommer ut av sykehus, institusjon. Problemet er jo litt dette med koordinering. Spesialisthelsetjenesten er ofte smal på sitt felt, sånn at vi har jo veldig behov for den fastlegefunksjonen, koordinatorfunksjonen. Samtidig så er det ingen tvil om at det er litt for tøft for en fastlege å håndtere alle problemstillinger knyttet til disse hardest skadde. Men vi har presentert jo her toppen av isfjellet, de 30 harde skadde, mens Grete var jo inne på at det var faktisk 490 stykker som var involvert. Sånn at det vi har snakket om, våre tre presentasjoner, er de harde skadde. Selv om noe av lærdommen også tas med til de er mindre skadd, så er det litt forskjeller. Og alle kan ikke gå inn i tverrfaglige spesialistteam, og alle trenger det heller ikke. Men de som trenger det må få den sjansen, og det må være noen som koordinerer det. Så det kommer kanskje helsedirektøren litt tilbake til. Som sagt, dette med team og tverrfaglighet, og også etter at de er ute av sykehus og institusjon. Også var det jo dette med dette å gjøre denne undersøkelsen, altså primært så var det sånn at vi tenkte at nå fikk vi anledning, det ble utlyst penger og midler til å forske på dette, men vi har jo sett at nytten av dette er jo faktisk litt mer enn som så. For pasienten selv så var jo dette ganske nyttig å bli kalt inn til denne brede heldagsundersøkelsen 3-4 år etter, og det hadde jo ikke skjedd hvis det ikke hadde vært et prosjekt. Men det var nyttig, det var jo nesten i hvert fall en tredjedel av de som faktisk fikk konkrete henvisninger videre til videre oppfølging som de ikke var planlagt å få. Så det er jo en gevinst for pasienten faktisk, å få en sånn runde med en bred tverrfaglig gjennomgang 3-4 år etterpå. Vi har fått viktige forskningsdata som vi kan ta med oss og som vi kan fortelle andre. Vi har slitt litt med å få publisert det, fordi internasjonalt så er det ikke så stor forståelse for dette med å sette grupper sammen i store studier. Og det er også litt sånn statistikk at 30 pasienter er ikke så veldig mye til å se på sammenhenger. Men vi har nå fått det frem, og budskapet er kommet frem og kan leses av alle som har internettilgang worldwide. Og så er det jo kvalitetssikring da, i forhold til hva ting som ikke har vært bra nok, hvor har det sviktet, hvor er det glipper, og det har jo vært litt dette med da, kommunikasjon og oppfølging etter at de kommer ut av institusjonen. Vi har jo presentert erfaringen fra en gruppe på 30, og det er jo viktig også å si, som jeg var inne på, 30 er mange, alt for mange selvfølgelig, hvis man tenker på bakgrunnen, men når man skal se på statistikk, sammenhenger, årsaksforhold, så blir tallene ofte for små til at vi finner noe. Så det at vi ikke finner noe, det betyr for eksempel at skadeomfanget ikke betyr noe. Det kan godt hende at vi hadde funnet det hvis vi hadde hatt 200 pasienter. Men vi kan si at når vi ikke finner det hos 30, så er ikke dette noe veldig stor faktor. Hadde det vært en veldig stor faktor at de som har hardt skadd hadde mest plager, så hadde vi funnet også hos de 30. Men vi kan ikke si at skade er helt irrelevant i forhold til faktorer. Da må man ha en større undersøkelse. Og det gjelder en del av disse sammenhengene vi også har sagt, som vi ikke finner. For eksempel så vet vi litt for lite om risikofaktorer som de hadde den dagen de ble skadd.
vi har snakket med de 3-4 år etterpå, og vi vet ikke egentlig hvilke psykosocial status, resiliens, angst, katastrofetenker de var på det tidspunktet det skjedde. Og det er det man har vist i en del forskning, at det betyr en del. Vi har snakket med de 3-4 år etterpå, og da har vi prøvd å adressere hvordan var det den gangen, men man kommer ikke utenom at det blir det vi finner influeres av hva de har opplevd. Altså det er litt høna og egget. Hva kom først? De psykosociale plagene eller denne hendelsen og plagene de har på andre felter. Så det er viktig reservasjon å ta. Men det er klart at vi har fått ganske mye erfaringer fra denne gruppen, og at det kan vi bruke til generelle tiltak. Og så er det som det alle har vært inne på her, at det er jo, dette er jo individer, og det er veldig varierende. Så man kan ikke ta grupperesultaten og si at du skal, for deg gjelder dette som gjelder for gruppen. Det er viktig å tenke individet. Det er forskjellige individer, helt forskjellige historier, hardt skadde, amputerte som har det veldig bra, og til synlatende folk nesten uten fysiske skader som har store problemer, og at man må ta det videre etter det også med. Så, som også mange var inne på, så er det viktig også å ikke bare være dyster og dysforisk opp i dette. Det er mange med ettervirkninger, men de har fått god behandling, vi tror jo tross alt det. Og det er faktisk også mange som har lite plager og lite ettervirkning til tross for alt det de har vært med på, og til tross for faktisk de fysiske begrensningene en del av de fremdeles har. Jeg gir ordet videre til Anne-Kristine, som også skal si noe om sine oppsummeringer. Vær så god. Ja, da skal jeg ta de siste ordene før nå. Jeg har noen 5-6 minutter igjen. Og det er litt repetisjon, noen av det vi sier, men det har egentlig, er fint psykologisk sett, at vi gjentar ting, det dokumenterer at fagmiljøene står sammen om ting, og at vi har felles forståelse. Og det er veldig mye mekanismer vi snakker om, som vi har en felles forståelse av. Det er viktig å være klar over at vi snakker om traumepopulasjoner, som har vært spesielt utsatt. Smerte kan ha forskjellig betydning i populasjoner, litt avhengig av hva de har vært eksponert for. Jeg har for eksempel forsket på funksjonshemmede som har hatt skader gjennom et liv, polioskade, hvor smerte ikke nødvendigvis har sammenheng med psykisk helse. Så vi har fortsatt ting igjen å kartlegge når det gjelder det. Da vil jeg summere opp. Studien kartla oppfølgingsbehov ved en spesialisert tverrfaglig vurdering der forskere hadde klinisk spisskompetanse. Det er sagt før, men det er veldig viktig. Det konkluderes med at man i terrorsituasjoner bør følge pasienter over tid. Det har vi snakket om. Siden resultatene er tverrseksjonelle med fokus på gjennomsnittsverdier, er det viktig å fokusere på enkeltmenneske, premorbide forhold, ressurser, kontekstuelle faktorer, grad av ulike plager med konsekvens for dagligliv. Det er sagt før, men det er essensen. Det ble derfor utarbeidet tverrfaglig epikrise. Det bør man i større grad tenke på når det gjelder forskning, at det får betydning det vi gjør. Vi skal jo vanligvis lage notater, kliniske notater, men dette har vi gjort systematisk. De tverrfaglige metodene som er anvendt, ja, har vist seg egnet for personer som har vært utsatt for terrorhendelser, men jeg vil si traumegruppen. Det er veldig mange utover akkurat terror. Vi ser jo folk som har vært i dødslivsfare om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, både på hos dere på US og hos oss på Sunnaas. Så dette er ikke bare, det er viktig å ha fokus på terrorgruppen, men vi må fokusere på mange som er i den samme situasjonen alene. Så er det personer som vil ha heterogene behandlingsbehov, og det er veldig viktig. Så det viktigste er egentlig at vi får en vurdering som er veldig spesialisert og tverrfaglig, og så vil behovene kunne variere. Som også sagt, så har forskning hatt et veldig stort, det kan man reise spørsmålstegn ved, på skaderelaterte svikttegn, mens vi i dag vet at mange andre forhold har minst stor betydning. Jeg vil si som kliniker at kunnskap om elementer som inngår i den biopsykosociale modell bør formidles eksplisitt til pasienter. Det gjør vi i for liten grad, men folk har bare faktisk ett liv. Og når vi ser at det kan være veldig viktige faktorer som påvirker deres funksjon,
så bør man være tydelig på det. Jeg pleier å si til pasienten, nå skal jeg fortelle deg det vi vet. Hva vi vet i dag om hva som har betydning. Det er mitt råd, at vi er mye mer åpne på det. Noen mennesker er i litt feil fil. Da er det viktig at vi kan fortelle dem hva de kan bidra til for at vi kan få det bedre. Innen psykisk helsevern og rus står recovery-begrepet sentralt. Innen forskning på normalpopulasjoner som har vært utsatt for alvorlige livspåkjenninger og rehabiliteringspopulasjoner står resilience-begrepet sentralt. Og resilient er den motstandskraften som vi har snakket om før. Mens recovery mer er en sånn en bedring. Ja, nå håper jeg finner. Ja, det gjorde jeg. Så jeg og mitt miljø, vi har hatt mye fokus på resiliensforskning, både på når det gjelder traumatiske hjerneskader og når det gjelder andre multitraumer og ryggmargskader. Så i utgangspunktet var resiliensforskningen, den sprang ut fra barnefeltet, hvordan det går med barn som har vært i ekstreme situasjoner som små, hvordan det har blitt fulgt opp over tid. Så har det vært, altså er det mange, det er et heterogent begrep, men det har nå også kommet inn først i normalpopulasjonen, og nå også i rehabiliteringsfeltet. Så jeg har vært av de som har forsket på dette med resiliens, og synes at det er en veldig meningsfylt perspektiv. Veldig meningsfylt perspektiv. Og der er, i litteraturen så avtegnes det fire forløpsformer for hvordan det går, hvis man skal tenke stort sett. Og det er de resiliente forløpsformene og recovery-forløp, at man foretar en gradvis bedring. Det er utsatte reaksjoner og kroniske forløp. Hvis vi ser på denne studien som er veldig berømt fra 2004, har ikke du vist meg tiden enda? Jo, jeg har det. Ja, så ser vi at det er forskjellige forløpstyper, og det har vi ser, men vi ser at det er veldig korte tidshorisonter. Dere ser at noen er stabile, resiliens, personer som har resiliensfaktorer er stabile gjennom hele forløpet, mens personer som har kroniske psykiske reaksjoner, de er høyt på topp under skade, og de fortsetter å være det. Jeg vet ikke hvor mye mening den tabellen gir, grafen gir dere, men den er veldig historisk viktig. Og her ser dere at det er også forskjell i antall, hvem som har hvilke. Det er sånn at det er ganske vanlig å ha resiliente forløp. Det er veldig viktig å være klar over, for det ser man ikke alltid når man ser på en gitt populasjon. Så jeg har skrevet en liste som jeg ofte bruker. Jeg snakker jo veldig mye med både brukere og organisasjoner og pasienter. Og da har jeg summert opp resilient sånn, hvis jeg rekker å gjøre det ferdig. Så jeg har sagt at jeg tror disse er noen ting i et stikkord. Jeg tror det er viktig. Let ikke etter mening når ulykken rammer. Finner du ikke mening fort, så kommer den sjelden. Resiliente personer sier til seg selv, jeg bruker ikke tid på å gruble over hva som kunne vært annerledes. Jeg og mine må gjøre det beste ut fra det som er her og nå. Fokuser på gode minner, ikke de dårlige. Ikke sammenlign med det som var, men fokuser på det som gir håp. Søk hjelp og støtte. Tro på at det finnes andre mennesker som kan forstå deg. Du er ikke alene. Konfronter utfordringer, ikke vik unna. Hold oppe dagliglivet. Prøv å finne en rytme med gjøremål som skaper innhold i livet. Still krav til deg selv og gjennomfør aktiviteter som gir deg en mestringsopplevelse. Prøv å vise raushet overfor deg selv. Egenomsorg er avgjørende. Og helt til slutt, det er så mye fokus på at man skal realisere seg selv. Men min mening er at prøv å sette deg inn i en større sammenheng. Det tilfører fellesskapet. Det tilfører perspektiver og innhold. Takk for meg. Tusen takk. Da skal vi gå inn i en kommentarrunde, og førstemann ut er helsedirektør Bjørn Gullvåg. Vær så god. Ja, tusen takk for invitasjonen til å delta i et veldig flott seminar, og takk for veldig fine presentasjoner og innlegg. Ny kunnskap som er kommet. Det er jo utrolig viktig at vi oppsummerer erfaringene med 22. juli, som er både så skjellsettende for Norge, men som også er så viktig for at
andre skal kunne ta del i våre erfaringer og forhåpentligvis stå bedre rustet til å håndtere lignende situasjoner andre steder i verden, og naturligvis i Norge. Det kommer dessverre igjen. Det som kommer fram her er jo tankevekkende i den forstand at selv om vi har visst mye om sammenhengen mellom psykiske mekanismer og fysisk skade, så er det vanskelig for oss å gi det tilstrekkelig oppmerksomhet. Og det er kanskje fordi vi har manglet litt av kunnskapsgrunnlaget som har blitt tydeligere her. Og også smertens betydning i forhold til det. Så det, når vi nå liksom skal tenke gjennom hvordan skal vi forberede oss på lignende saker fremover, så tror jeg vi må tenke gjennom på hvilken måte vi skal få disse tingene til å henge bedre sammen enn det vi kanskje gjorde etter 22. juli. Det er jo på en måte tankevekkende, litt morsomt på en måte, at når forskerne fra de ulike kliniske miljøene setter seg sammen, så ser de både verdien av å gjøre det i forskningssammenheng, men de sier også at det er noe som vi trenger også i klinisk virksomhet. Og det er jo sånn at vi ser det ikke bare i oppfølgingen etter traumepasienter. Det er egentlig det samme som vi ser på en del andre felt for tiden. For eksempel behandling av barn med ADHD, for eksempel mennesker med tvangslidelser. Altså betydningen av både å komprimere tiden som man investerer, og at de ulike tiltakene er godt samordnet. Det er også veldig overbevisende hvordan dere viser at disse individuelle forholdene spiller en vesentlig betydning. Det jeg blir sittende litt igjen med, det er jo et sånt sug etter mer kunnskap om intervensjonenes effekt. For det kan ikke helt fri meg for at jeg, selv om jeg så den utmerkede plansjen du hadde avslutningsvis, så er jeg liksom litt usikker på hvor mye kan jeg påvirke min resiliens. Altså, det er jo en sånn annen type forskning, sensor-coherence-forskning, som sier at denne liksom, egenskapen til å være, til å kunne ta imot voldsomme trykk, kan se ut som å være relativt stabil gjennom livet. Altså i hvert fall er det noe jeg har lest som går på det. Men jeg skulle veldig gjerne sett at dere hadde gått, eller noen hadde gått mer inn og sett på liksom hvordan er det mulig å sette inn tiltak som kan påvirke disse tingene. Det med den sosiale beskyttelsesfaktoren, altså relasjonelle sosiale beskyttelsesfaktoren, den er jo helt opplagt mulig å påvirke, tenker jeg. Så det hadde vært, men det er litt spennende å liksom lete etter hvor er påvirkningen sterkest, hvor er det mulig å sette inn støtet. Grete Dyb ga jo en god beskrivelse også av liksom den store populasjonen som ikke er så alvorlig skadd. Men kanskje før jeg sier det, for jeg hørte jo, det er sikkert mange fra Oslo Universitetssykehus her, som det hørte jeg på applausen som blir gitt. Og det er jo sånn, altså vi erkjenner det, og vi er jo egentlig veldig stolte av akkurat det, at traumesenteret på Oslo Universitetssykehus faktisk leverte helt i verdensklasse når det gjaldt selve traumebehandlingen. Og det er jo helt utrolig fantastisk. Og Ringerike sykehus, tenker jeg, også fortjener en veldig ros i forhold til det. Så det er vel viktig kanskje at sånne som representerer myndighetene som meg, sier det ofte nok. For vi er utrolig stolte av akkurat det. Og så viser det jo samtidig liksom dette behovet for å jobbe i team på tvers og treffe den enkelte på en god måte. Men Grete snakket om den store populasjonen, og helsedirektoratet var kanskje først og fremst involvert i hvordan vi skulle følge opp det psykosocialt. Og det er mulig at vi skulle ha sett litt nærmere på samarbeidet, kan du si, mellom den psykosociale oppfølgningen som skjedde da i spesialisthelsetjenestens regi, og den som vi kjørte liksom i en nasjonal regi. Det som vi var veldig opptatt av, det var at det skulle være en individuell oppfølging, at vi laget en oppfølgingsmodell som skulle være proaktiv. Og det gjorde vi jo sammen med støttegruppen og sammen med eksperter på traumehåndtering i Norge. Og det var ikke helt enkelt å finne fram til en oppfølgingsmodell, jeg må bare si det, fordi det var mange ulike syn på hvordan oppfølgingen burde skje. Det var jo noen som mente at det å være proaktiv ikke var så bra, fordi
at helsetjenesten da på en måte går for hardt ut og leter etter problemer hos folk, mens andre synes at det var viktig. Og så var det jo da spørsmålet om liksom, hvor mange ganger skulle de som hadde vært involvert bli kontaktet av helsetjenesten og spurt om hvordan har du det egentlig, trenger du hjelp? Og der fant vi jo en modell da, hvor vi anbefalte at det skulle gjøres 3 ganger i kommunene, og at det skulle være en kontaktperson i kommunene som hadde et spesielt ansvar for den enkelte. Men så var det jo da noen av de som hadde vært på Utøya eller i regjeringskvartalet som sa etter første gang, ikke sant, at jeg trenger ikke noe mer kontakt, jeg har det bra. Men så viste det seg jo likevel kanskje at de hadde det bra etter 3 måneder, men ikke etter 6 måneder og 9 måneder. Så, og det som kommer frem her er jo at vi snakker ikke bare om behov for oppfølging i et år, ikke i 5 år som vi la opp til, men egentlig mye lenger enn det også. Så vi har jo tro på denne proaktive oppfølgingsmodellen, og den ligger også til grunn for den reviderte veilederen da, som heter Mestring, samhørighet og håp, som altså er psykosocial oppfølging etter kriser, ulykker og katastrofer. Så vi er rimelig trygge på at det er en klok tilnærming. En av de læringspunktene som vi har ved siden av det som er kommet opp her nå, det er at vi kanskje kunne benyttet den nasjonale kompetansen på stressmestring enda bedre innledningsvis. Forsvaret har en sterk kompetanse på stressmestringsteam, altså Forsvarets sanitet, og det hadde vært mulig, antagelig, å benytte den på et tidlig tidspunkt underveis. Så det tror jeg vi kommer til å påkalle neste gang, hvis forhåpentligvis så blir det ingen neste gang, men vi er forberedt på det. Altså at da må vi kanskje ta det i bruk i større grad. Så vi så jo naturligvis behovet for at tjenesten skulle samordnes, og en av de tingene jeg tror vi i hvert fall til dels lyktes med, det var å få helsetjenesten til å samhandle mange steder med utdanningsinstitusjoner for å hindre at dette skulle få negative konsekvenser når det gjaldt utdanningen for den enkelte. Så er det bygget opp mye kompetanse i helsetjenesten. Vi er bedre rustet nå enn vi var, og ikke minst til å håndtere posttraumatisk stress. Vi slipper heller ikke 22. juli oppfølgingen. Det er etablert en sånn LOS-funksjon på RVTS-ene, som altså disse regionale ressurssentrene om vold, traumatisk stress og selvmordsforebygging. Og hensikten med det er å bistå de som ikke har fått den hjelpen som de trenger. Og de skal fungere som en lenke mellom helsetjenesten og eller hjelpesøkeren og alle tjenestene egentlig. Og disse regionale ressurssentrene, de har en god kunnskap om hva som finnes av hjelp i den enkelte regionen. Takk igjen for en veldig lærerik dag. Vi blir bedre gjennom å oppsummere denne kunnskapen, og det som er veldig flott er jo at vi kan også hjelpe andre. Så det har vært en stor glede å registrere at vi for eksempel nå kan bistå New Zealand i den vanskelige situasjonen de er i. Og det er jo blant annet basert på kunnskap som kommer frem i slike sammenhenger som dette. Så jeg får si liksom, til lykke med den videre forskningen, og tusen takk for en fin dag. Takk til helsedirektøren. Da skal vi få høre leder Kristine Røyneland, som er leder i støttegruppen etter 22. juli. Vær så god. Først så vil jeg bare si, ja, det er greit. Tusen takk for flotte presentasjoner og veldig interessante resultater. For oss i den nasjonale støttegruppen etter 22. juli er det veldig positivt at det foreligger forskningsresultater som fokuserer spesielt på de som ble skadet under terrorangrepet. Det er tidligere gjennomført flere forskningsprosjekter under tema psykisk helse. Funnene i de nye forskningsrapportene lagt frem i dag bekrefter tydelig hvor viktig det er med tverrfaglig oppfølging. Det er et stort behov for et helsetilbud som ivaretar forhold som påvirker et menneske både fysisk og psykisk over tid. Bak hvert tall er det ett menneske. Den personlige kostnaden for en ung person med hele livet foran seg er stor.
Vi understreker derfor igjen hvor viktig det er å følge opp over tid. Dette bekrefter også vår egen undersøkelse som ble foretatt blant berørte i mars 2018, altså 7 år etter terrorangrepet. Tallene der tegnet et dystert bilde. Blant overlevende påvirkes hele 72% negativt i sin hverdag på grunn av sine opplevelser. De lever med traumer og fysiske skader. Men vi har et viktig tiltak for forbedring. Oppfølgingen fungerer dessverre ikke etter intensjonen over hele landet. Det har vi både tall og konkrete fakta på. Vi i støttegruppa har gjennom flere år foreslått at det må opprettes et ressursteam på fylkesnivå. Dette fikk vi gjennomslag for i fjor, og det er nylig opprettet en losfunksjon hos de 5 regionale RVTS-ene, det vil si regionale sentra om vold og traumatisk stress. Losfunksjonen skal fungere som en rådgiver og hjelpe berørte å orientere seg gjennom de forskjellige systemene og instansene. Støttegruppen og RVTS har sammen utarbeidet et mandat som blant annet inneholder at RVTS-ene skal bistå nasjonal støttegruppe i å synliggjøre tilbud om losfunksjonen overfor de berørte etter terrorhandlingene. Hver RVTS oppnevner loser, og det vil si navngitte personer som kan kontaktes direkte. Berørte skal tilvis avklaringssamtaler for vurdering og oppfølging. Losenes oppgave vil blant annet være å informere om aktuelle tilbud, og de skal hjelpe til med å etablere kontakt med aktuelle instanser for helsehjelp eller annen bistand. Losene skal bidra til et tettere samarbeid mellom RVTS-ene, oss i nasjonal støttegruppe og alle våre 15 fylkeslag rundt i landet. Det er utviklet et system for dokumentasjon som skal brukes til evaluering av losfunksjonen. Dette er gjort i tråd med oppdaterte personvernregler, inkludert GDPR. Mot slutten av 2019 vil vi ha høstet inn nok data til å kunne evaluere losfunksjonen. Blir den vellykket, er vårt mål at funksjonen kan videreføres til å bli et landsomfattende tilbud til de som trenger det. Slik kan vi som berørte også bidra til at de som kommer etter oss får den riktige hjelpen til riktig tid. Takk. Tusen takk. Da har vi 2 bidrag igjen. Nå skal vi få høre forskningsleder, professor og faglig leder i Nasjonalt traumeregister, Olav Røyse, aller først. Vær så god. Ja. Jeg vil først takke for at jeg får lov til å komme og ha litt synspunkter på dette. Jeg har jo via hele livet mitt til traumeomsorg, både organisatorisk og også ikke minst i pasientbehandling. Og derfor er jo dette her innmari viktig og spennende. Og jeg mener at dette har en implikasjon langt utover det dere har studert. Og jeg tror også at vi skal ta med oss at det som dere har vist i denne studien, det er egentlig funn som vi også egentlig har vist på pasientgrupper av samme type som daglig skades i Norge. Jeg har jo selv da vært med og vært veileder i nesten to doktorgrader, for det var en som ikke ble helt ferdig. Helen Søberg, hun er her, og har da en doktorgrad på dette i overkant av 120 pasienter, hvor funnene i all hovedsak samsvarer med dette. Slik at ekstern validitet, det handler jo om i hvilken grad en studie kan anvendes i en annen setting. Og det er klart at det er alltid en utfordring. Men basert på de dataene som er her, så er jeg rimelig overbevist om at dette egentlig ikke bare handler om dette med terror. Fordi det er noen ulykker som skjer daglig, og det er vi nødt til å fokusere på. Jeg vil kommentere også dette med alvorlighet i forhold til smerter og de andre symptomene her. Fordi at Johan antyda kanskje at det har noe med at denne gruppa her var liten, og at man av den grunn ikke kunne påpeke sammenheng mellom alvorlighet, altså NIS-alvorlighet, og andre symptomer. Det er jo egentlig ganske mange studier som viser faktisk at det er ikke noen sammenheng.
Men det er klart at jeg, og egentlig basert på at jeg har vært kliniker og behandlet alvorlig skadde siden 1985, med blødninger og alt dette, så vet jeg også det at jeg har sett dem på Sunnaas, og det at jeg har sett ganske så mange pasienter lenge etterpå hadde hardt skadde. Jeg tror jeg har sett flere enn de fleste. Og det vil si at jeg har sett hele sløyfa. Og det har gitt meg en enorm erfaringsbakgrunn til å vurdere disse tingene. Og da er det ikke så rart at de som er alvorlig skadd, hva er det som gjør at de er alvorlig skadd? Jo, det er blødninger. Det er de alvorlige blødningene som delvis da er årsak til at pasienter også dør. Men de blødningene, de er ikke de som på en måte gir sekvelene. Slik at alvorligheten, det handler om også å håndtere med et system som vi da har i Norge med traumesystemet vårt. Det handler om også å håndtere disse pasientene i akuttfasen. Og når det gjelder da sekvelene, så er også min kliniske erfaring at de som sliter i etterkant, det er veldig mye mer de som har noen nerveskader, sentralnervesystemet, og ikke minst muskel-skjelettskadene. Det er det vi ser i all hovedsak, selv om også andre har smerter. Så dette skal vi være veldig klar over. Jeg er veldig opptatt av implikasjonen, ja, av dette. Og det jeg da egentlig syns at vi er for dårlige på, det er, ikke sant, vi må lage noen strukturer for å sikre at vi får sammenhengene. Og da er det nemlig slik at finansieringssystemet vårt, de er ikke understøttende for en sammenheng i pasientsløyfen våre. Det viste studien til Anders i 2010-2012, var det vel, hvor hvis vi hadde klart oss å bruke den kunnskapen som hun genererte, for hun viste jo at pasienter som faktisk da kom rett fra traumesykehuset og drev med tidlig rehabilitering på intensivavdelingen allerede, og rett til de avanserte institusjonene på rehabiliteringssiden, så sparte man til sammen ca. 30 døgn i akuttfasen, sammenlignet med de pasienter som gikk en egentlig ikke uvanlig sløyfe til et lokalsykehus fra vår intensivavdeling, og lå der i påvente av å komme til avansert rehabilitering. Sånn at vi har noen systemer som faktisk er med og undergraver det vi som har kunnskapen om egentlig skriker etter. Så det å prøve å ta tak i de rammene her er også helt vesentlig, slik jeg ser det. Så det er innmari bra at du er her, Bjørn. For det blir litt oppgave til deg her og nå, da. Og så er det ingen tvil om, som også er skissert her, at basert på det jeg har sett i hvert fall, så er det er et skrikende behov etter å organisere en tverrfaglig poliklinikk. Og fordi at det vi ser er at når jeg som ortoped da, ser isolert på en skade, så vurderer jeg skaden isolert. Det jeg har erfart når jeg ser på de hardt skadde pasientene, det er at da kan man summere hver enkelt skade. Men disse hardt skadde pasientene, de har alltid noe mye, mye mer. Og det er ikke summen av de enkelte. Men det er en helhet der som jeg som kirurg ikke vil oppfatte, dersom jeg ikke også har de andre genene som ser da de andre sakene som foregår oppi her. Resilience, det synes jeg også har vært spennende, for det har jeg da vært med og forsket på med Anne-Kristine. Og når det gjelder resilience, det jeg hadde håpet på at vi kunne klare å få til, det er, går det an å påvirke den med en intervensjon? Fordi det jeg ser, ikke sant? Når jeg er kliniker, så ser jeg, bare ved å snakke med en pasient ute på Sunnaas, så ser jeg hvem det går bra med. Altså, ikke sant? Det er noe du får tak i den kommunikasjonen med en pasient, som forteller meg at deg trenger egentlig nesten ikke å gi annet enn kunnskapen. Fordi hvis jeg gir deg kunnskapen, da er du trygg, og da mister du. Men dessverre så er det ofte de vi fokuserer mest på. Mens de som for så vidt da trenger kunnskapen pluss noe mer, det er de jeg er redde for det går litt gærent med. Så det handler også da om, ja, jeg skal avslutte nå. Det handler følgelig også om at vi bør prøve å systematisere noe av det vi nå har utviklet i form av forskningsverktøy, og anvende det for å prøve å identifisere de pasientene som da trenger mer,
og de pasienter som ikke trenger så mye. For jeg tror faktisk at vi som samfunn bruker masse ressurser på de som ville klare seg rimelig bra, bare om de fikk kunnskapen og den litt støtte. Mens de andre, de går det dårlig med. Og der har vi et svært potensial, for de har en enorm byrde i etterkant. For hele, Helene, hvis ikke jeg husker helt feil, så er det, du var nede på ca. 40% som på en måte var sykemeldt, eller i ferd med å bli trygda etter ett år, av de pasienter vi undersøkte for 10 år siden, fulgte dem i 10 år. Byrden er enorm. Jeg tror det var 40-45% som fortsatt var sykemeldt, eller ble uføre. Så byrden her er svær. Så jeg mener vi må prøve nå å dra lærdommen tilbake til hvordan vi organiserer oss, og lage noen systemer basert på kunnskapen vår. Det er så forferdelig, synes jeg, at vi har mer og mer kunnskap, men vi anvender den ikke. Takk. Takk for nok et engasjert innlegg. Da er det siste mann, avdelingsleder og professor Audun Stubehaug, avdeling for smertebehandling fra Oslo Universitetssykehus. Vær så god. Og etter det så skal Ann-Kristin Skanke og Johan Reder avslutte, og med det sier jeg takk for meg. Ja, tusen takk for invitasjonen. Jeg kommer altså fra avdeling for smertebehandling ved Oslo Universitetssykehus, og bare for å si hva den består av, så består den av en tverrfaglig poliklinikk som tar imot litt over 1000 sammensatte pasienter nye hvert år, og i tillegg akuttsmerteteam som ser et par tusen krevende med akuttsmertetilstander, både etter skader og ulykker og også etter sykdommer. Jeg er veldig glad for at de problemstillingene som har blitt tatt opp her har kommet frem. Og jeg synes det er sagt veldig mye klokt, så det er vanskelig å komme med så mye nytt akkurat nå, men jeg vil si at de problemstillingene som har blitt trukket frem nå, det kommer til nytte, ikke bare for de som er omfattet av forskningen her, men det kommer faktisk til nytte for hele helsevesenet. For dette er egentlig, som flere har vært inne på, et folkehelseproblem. Nå har Verdens helseorganisasjon skiftet litt fokus til at det bare overlevelse man er opptatt av, men det er også hvilke liv vi skal leve som er i fokus, og det betyr at vi skifter til å se på bare mortalitet etter sykdommer og ulykker, til å se på uførhet, hvordan plagene påvirker oss. Og da ser vi at det er ganske mange som rammes av både sykdommer, ulykker og traumer tidlig i livet, som må leve med dette resten av livet, og som noen var inne på, kanskje blir så merket at de faller ut av det normale liv tidlig i livet. I vår avdeling så bruker vi da mange av disse verktøyene som har vært nevnt, og av de som har kroniske smerter, og langvarige smerter som påvirker deres liv, så er det en stor andel hvor vi ikke kjenner årsaken. Så det er sagt at det er ikke kjente årsaker alltid. I våre tall, for våre nye som kommer til vår poliklinikk, så er det tilsvarende, altså ca. 25% som har en PTSD, altså posttraumatisk stresssyndrom. Det er over 50% som er over de såkalte kliniske cutoffene for angst, depresjon. 50% sier at de strever med konsentrasjonen, og over 60% sier at de har problemer med hukommelse. Og det er disse plagene som gjør at de faller ut av arbeid og skole. Det er ikke ofte de fysiske plagene. Så dette har vært sagt av andre, men dette er altså veldig viktig at dette kommer frem. Så er det jo det at det har vært trukket frem med veldig tydelig behov for tverrfaglighet. Men vi sliter jo litt med å bli prioritert da, som med et tverrfaglig tilbud i et helsevesen som har hatt fokus på overlevelse og reparasjon av skader. Så der er det, og det kan være spesielt krevende i en akuttklinikk, hvor det blå lyset får en slags første prioritet. Så derfor er jeg også glad for at det er mange fra OUS her, og helsedirektøren er her også.
Bjørn Gullvåg trakk frem det med intervensjoner, at vi skulle gjerne visst noe mer om intervensjoner. Hvordan, hva vi kan gjøre, og det er jeg helt enig i. Det er vi heldigvis i gang med en del studier. Men den aller viktigste tingen å si om det, synes jeg, det er at vi trenger veldig gode registre. Det er slik at vi driver med forferdelig mye rart i helsevesenet, intervensjoner, og så vet vi faktisk ikke hvordan det går i det lange løp. Det er ingen systematisk oppfølging, og det burde det vært et krav om. OUS har vært foregangssykehus på å ha kvalitetsregistre, og det vil si at vi må følge på den enkelte fra første stund, men ha systematisk oppfølging etterpå. Dette har jo vært hindret av personvernregler blant annet, og nå ser jo det ut som det blir borte, og jeg har spådd tidligere at om noen få år så er det ikke bare at det er lov å følge opp pasientene, men vi er pålagt det, og de som ikke kan vise at intervensjonene har nytte, de må legge dem ned, de må slutte med dem. Så det var et veldig viktig punkt som kom frem. Så det aller siste, det var da, som jeg skal kommentere, som det var, som har kommet mange ganger, det er da behovet for det tverrfaglige samarbeidet, som vi da har for de som har langvarige plager. Men jeg mener det også, altså bør tydeligere, vi som driver dette tilbudet bør oftere inn mye tidligere, altså ha ressurser til å komme inn i det forløpet på intensivavdelingen, for så vidt på kirurgiske avdelinger. Og vi må ha et tilbud som de som ble nevnt her av pårørende, som man kan nå frem, altså at den enkelte vet hvor man kan komme tilbake og få den hjelpen man trenger. Så da vil jeg bare avslutte med å si takk for at du fikk være med her, og takk for at alle denne brede problemstillingen ble trukket frem, sånn at vi kan forbedre tilbudet til veldig mange pasienter i det norske samfunnet. Da skal vi summere opp, Johan, med noen kommentarer, og da kan jeg bruke anledningen til å knytte noen kommentarer selv til det som har blitt sagt. Når du sier, Gullvåg, at dette, vi vet for lite om resiliens, så vil jeg si vi vet ganske mye, men vi må kanskje samordne mer hvilke kunnskapsfelt vi snakker om, og kanskje man bør nedsette en arbeidsgruppe for å se på hva som er relevant. Det du snakket om er primært ego-resiliens, men resiliens er et utvidet begrep. Vi har ganske mye kunnskap om hvordan vi skal påvirke faktorer som kan ha betydning, og vi har også mange kognitive og psykologiske teknikker, men de kan samordnes, og jeg er enig med deg at stressmestring er en viktig ting. Så jeg tror at dette er litt stort felt som kanskje er litt uintegrert. Og det betyr ikke at ikke vi trenger mer kunnskap, men vi kan også oppsummere det vi faktisk vet. Så er jeg jo veldig glad for at dere har fått gjennomslag, at dere skal få ressursteam og at dere skal få losfunksjon. Veldig spennende at dere er, at dere er på, og jeg er sikker på at dere er en stemme som man lytter til, og at dere får en sentral rolle som i den organisasjonen dere er. Så er det deg da, Olav. Vi begynte jo på studien til Anette fordi at vi, noen av oss som var, jobbet med multitraumer og pasienter, Inga Larsen som sitter der nede, vi kunne se i klinikken hvor dårlig det gikk med noen. Det kunne vi se sånn som deg, men du er en av de første som har sagt at du nesten hadde, at du kunne se det med en gang. Men jeg skjønner hva du mener, og jeg ble imponert over det. Jeg tenkte at vi skal ha fokus på det kliniske blikket. Men grunnen til at vi begynte med den studien, som senere ble den doktorgraden, det var jo nettopp det, at vi så at det gikk forskjellig med folk, og hvordan kunne vi få mer forståelse for de prosessene som var. Og da fikk vi med deg på laget, og vi fikk gjort spennende ting innenfor resiliensfeltet. Jeg mener at du har veldig rett i det vi har sagt om at vi trenger tverrfaglig spesialiserte poliklinikker. Det er det som er noe av kjernepunktet, det er å samkjøre behovene, at man ikke ser på det en og en. Så jeg er også veldig enig med deg i utgangspunktet ditt om at antagelig snakker vi ikke bare spesifikt om terror, vi snakker om traumepopulasjonen. Og den er stor, og den er også heterogen. Så er dette med alvorlighetsgrad, det er en diskusjon man kan ta som har mange aspekter. Så er det betont her dette med sammenhengende strukturer og sløyfer.
Og det kan man jo bare understøtte, og spesielt også vise til den studien som er gjort på US, om hvilken betydning det har. Så hvordan man kan heve fram det i større grad, det tror jeg er viktig. Til slutt så sier du, Olav, at det er liksom noen som man bare kan fortelle ting, og så går det rett inn. Jeg er enig med deg. Det er mennesker som har en veldig god indre forståelse av den biopsykosociale modellen, og de bruker den i sin egen hverdag, og de forstår veldig godt at det er flere ting som griper inn i hverandre. Det betyr at når det er folk som er traumatisert, kan man av og til være edukativ, og det holder. De forstår det. Mens i noen tilfeller så er det mange, så mange sårbarhetsfaktorer, og det er da det blir så komplisert. Og det er litt av det som er utfordringen, å gi bedre behandling til den gruppen som er sårbare. Eller så blir kronikere, som jeg viste på den grafen som gikk alt for fort. Ja, skal vi se hva jeg har på blokka her. Først dette med risikofaktorer, som Gullvåg var inne på. Der er det mye interessante aspekter. Det første er jo, kan vi påvirke risikofaktorene? Det andre spørsmålet er jo, hvis vi ikke kan påvirke, kan vi likevel bruke det til noe? Når det gjelder det første, påvirke, så vet vi at når det gjelder planlagte operasjoner, så kan vi påvirke ting. Vi kan få folk til å slutte med morfinlignende preparater noen uker i forveien. Det gjør at smerteterskelen går opp. Vi kan påvirke deres katastrofetenking. Men disse traumene, kan vi ikke, de kommer jo plutselig, så der kan vi ikke påvirke noe på forhånd. Men spørsmålet er om vi kan påvirke noe underveis. Men selv om vi ikke kan påvirke, så er det veldig viktig å blinke ut risikofaktorer, fordi det hjelper oss å finne de pasientene som trenger ekstra. De som har risikofaktorer, selv om vi ikke kan gjøre noe med dem, så vet vi at dette er pasienter som vi trenger ekstra individuell innsats overfor. Og særlig når det gjelder smerterettede personer, så er det sånn at 80-90% har det helt fint med våre vanlige opplegg. Men kan vi blinke ut de 10-20% som trenger noe ekstra, så har vi gjort en god jobb. Og på en måte fått ressursene riktig vei. Du nevnte også dette med forsvaret, og at vi kan lære av de. Når det gjelder akutt traumebehandling, så har vi jo lært mye av forsvaret. Og det er dessverre slik at daglig rundt om i verden gjøres mye erfaringer med store traumer i forbindelse med krigshandlinger. Og de har vi lært av. Men det er klart at vi bør nok kanskje i Norge også snakke, ikke bare se på det akutte, men også hva vi kan lære om deres håndtering av langtidsoppfølging. Og vi har jo sett hvordan det har vært diskusjoner knyttet til hardt skadde militære personell som ikke følges opp også. Og at vi kan kanskje samarbeide litt der. Når det gjelder Audun Stubhaug, som vi samarbeider jo om flere ting. Jeg synes du var veldig snill og mild. Det er klart at det trengs flere smerteklinikker. Flere tversflagrende smerteklinikker. Det er en lang ventetid. Og dere har jo en tilnærming da, hvor det er viktig at dette er jo ikke snakk om medikamenter og resepter. Det er snakk om en total tilnærming av veldig vanskelige smerter. Og at det trengs å samles i klinikker, og ikke være sånn stykkprissakene på et hjørne for å være litt polemisk. Og det må vi ha mer av. Det er jo også nasjonale planer, men som du sier, det er ikke prioritet nok. Og det er jo interessant at de tallene du kommer fra ditt blandede materiale, viser jo egentlig større forekomst av PTSD og angstdepresjon enn det vi fant. Og det kan jo ha noe med at våre pasienter tross alt fikk ganske tung og tidlig oppfølging. Men det er også, lærer oss det at andre hverdagens små traumer og skader, den ene trafikkulykken som ikke er nevnt i pressen engang, kan ha et like alvorlig forløp som en av våre 30 pasienter. Så det er jo viktig. Og dette med registret, der er det nok dessverre slik at det ikke er helt løst, dette med personvern og registret ennå. Vi kjemper en hard kamp for å komme videre. Og det har ikke vært enkelt, det er ikke enkelt, og vi trenger hjelp også ovenifra, Gullvåg, til at dette dreier seg ikke bare om at pasientbehandling må komme foran personvern, men det dreier seg også om at forskning må få en riktig plass i forhold til et overdrevent, rigid personvern.
litt polemisk her, men vi nærmer oss slutten, så da. Så jeg tror jeg gir meg der. Jeg vet ikke, vi har jo egentlig noen minutter til over, så jeg synes det jo, hvis det noen som brenner for noe i salen, kanskje. Da må dere snakke veldig høyt, så får vi heller gjenta spørsmålene her. Det to hender, ser jeg. Ja, Freja Ulvestad, jeg helsedirektoratet. Jeg tenker at vi har snakket mye om individer og litt om grupper, men hvis vi skulle på en måte løfte det opp et tak og snakke om resilient samfunn, hvordan å bygge et resilient samfunn, og hva trenger vi der? Men det kan faktisk også gjøres. Så hva slags tanker gjør du deg? Jeg tror det var Anne-Kristine som burde ta den, men det er jo selvfølgelig, det er jo den ultimate målet. Kunne vi bygge liksom et samfunn hvor folk er resiliente når de da plutselig rammes av noe? Det er jo et viktig poeng, og der kommer man inn på hele diskusjonen om, hva skal vi si, ungdomsarbeid og forebyggende arbeid og tidlige intervensjoner når man ser at det ikke bærer helt riktig retning. Anne-Kristine? Adressere det litt mer, for det en veldig viktig problemstilling. Og vi som jobber med pasienter ser jo til daglig akkurat disse tingene som har veldig stor betydning. Det var et spørsmål langt nede her. En kommentar til det, og det var jo veldig flott at Helse Sør-Øst klarte å snu seg rundt og få til disse utlysningene, sånn at vi fikk sjanse til å gjøre dette arbeidet. Når det er sagt, så er det jo også et lite hjertesukk i den forbindelse med at dette er jo prosjekter som vi i hvert fall hadde prøvd å få til gjennom mange år på våre vanlige traumepasienter. Så det er dessverre litt slik at det må av og til en sånn dramatisk hendelse til før pengene kommer. Og vi kunne kanskje ønske oss at vi også fikk litt mer oppmerksomhet, som Audun sier, i hverdagen med disse daglige ulykkene som er rundt om våre 2000 traumer i løpet av et vanlig år. Og få forske litt mer på de, at det ikke må være en sånn katastrofesituasjon for at man får lov til å gjøre det vi nå har fått lov til. Vi har en kommentar til. Hører du meg? Vi strimer sånn. Okay. Jeg er da et av casene i denne forsamlingen der, fra regjeringskvartalet. Og jeg har en evig hel stemme etter det smellet som kom både her og der. Så unnskyld meg for det. Jeg er ikke bekymret egentlig. Jeg har bare lyst til å si tusen takk for å bli invitert. Og så har jeg lyst til å bare gi en liten kommentar til det å bli intervjuet. Det var ikke bare det at noen kunne få hjelp til å bli henvist videre, men det var også en veldig god bearbeiding av et sånn sjokktraume, eller hva dere kaller det, som jeg var så heldig å få da, litt gratis gjennom å delta i dette her. Og det er jeg veldig takknemlig for. Jeg fikk også andre bearbeidinger som ikke heller skal undervurderes. Det er å bli en liten kjendis, som jeg var en periode, sånn 15 minutters berømmelse på TV, der du gjentar historien gang etter gang etter gang etter gang, som gjør at det er en veldig god bearbeiding. Det blir nesten normalt å være et offer. Så pusse den høres ut. Jeg var også invitert til, EU har jo en egen offer
samling hvert år. Det er også fortalt i min historie sammen med andre offre for terror ute i Europa, som også er en veldig viktig arena for å dele smerte med andre. Så gjelder det resilience, så tror jeg jeg ikke noe råd å gi, annet enn å leve lenge. Jeg føler det at jeg hadde livserfaring, hadde opplevd mye dritt på forhånd, og det hjalp meg veldig. Nå er det en oppfordring at du lever lenge, så, og har mye vondt, for da tåler du mye mer. Så tusen takk. Det har vært en opplevelse å være her, og veldig interessant. Noen andre som brenner med noe. Jeg har bare lyst til slutt å nevne kanskje to som ikke har vært nevnt i forskningsgruppen vår. Det er Øyvind Ekeberg, som er psykolog og psykiater, som var veldig viktig i planlegget, som jeg hadde ikke anledning til å være med. Og så er det Johan Stanghelle, som sitter her borte, som beskjedent. Jeg vet ikke om du vil si et par ord, Johan, til slutt, som nestor i prosjektet, eller... Nei, altså det jeg vil si er jo at det går an å samarbeide mellom Sunnaas og Oslo Universitetssykehus på en veldig positiv og godartet måte. Det går an å utvikle videre på veldig mange andre felter da. Så det skal dere ha takk for. Ja, da tror jeg vi rett og slett setter strek og... Alle har kanskje fått litt til ettertanke, det finnes litt stoff i pressen, og alle disse tre artiklene finnes tilgjengelig på internett, og hvis dere ikke finner dem, så send en e-post til en av oss, så skal vi hjelpe dere med det.